Vi prøver en gang til. Hei. Ja, det var litt bedre. Har dere det bra? Ja. Ja. Oi. Dette var jeg ikke så flink til. Sånn. Ok. Jeg skal jo fortsette å snakke litt i dag da, om hvorfor jeg kristen. Så dere blir sikkert lei av det i løpet av denne uka her. Men ja, mange påstår at kristendom og det å være en kristen. Og så jeg må bare flytte den her, for jeg tror ikke på den min gang, tror jeg. Sånn. Ok, vi begynner på nytt. Hei! Ja, det var dårlig! Det blir en lang uke, skjønner jeg. I hvert fall. Mange påstår at det å være en kristen, det er en begrensning som vi putter på oss selv. Og hvorfor skulle man ville gjøre det? Mange de påstår også at kristendommen dreper. Hvordan Gud er det som gjør det? Og de påstår også at Bibelen den kan aldri i verden være sann. For det kan ikke finnes en Gud som skaper denne komplekse verden som vi lever i på 6 + 1 dag. Det er de som mener at det er sløsing av tid å være kristen. Det er de som mener at det er uintelligent å tro, og at vitenskapen er et faktum, og dum er du som måtte mene noe annet. Det er de som sitter på gjerdet og tviholder på denne barnetroen som de en gang har hatt, og de som sitter der og er veldig tiltrukket av alle Darwins tanker om evolusjon og hele den pakka der. Det er de som er overreligiøse, og de som påstår at de ikke tror på noe som helst. Noen mener at kristendommen er en styggdom, som man bare må holde seg langt unna. Og andre mener at kristendommen er alfa og omega. Men uansett hva du tror, eller hva du har valgt å ikke tro, så påvirker det deg. Det påvirker de valgene du tar. Det påvirker måten du velger å leve ditt liv på. Det påvirker kanskje hvilke type mennesker du velger å omgås med, og i hvert fall hvordan du velger å behandle dem. Det påvirker, for meg så påvirker det mine verdier. Mitt levevis, min kunnskap, mitt fellesskap, mine valg, mine handlinger, min psykiske helse. Og forskning, folkens, forskning viser at man har det bedre hvis man tror på noe. Og nå tenkte jeg vi skulle prøve på et lite eksperiment, og dette har jeg aldri prøvd før. Så hvis dette skal funke, så må dere hjelpe meg, og da må det være litt lyd i dere, altså. Er dere med? Ja. Nei, det var ikke godt nok, ass. For hvis ikke dere er med på det, så dropper vi hele greia. Er dere med på det? Ja. Ok. Jeg aner ikke om det kommer til å funke. Men ok, vi prøver. Ok. Ba. Ba. Ok, er alle med på den? Det er en hel gjeng her borte som ikke er med. Jeg må høre dere også. Ok. Ba. Ba. Ok. Ba. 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 Ok. Der lurte jeg dere. Ok. Ba, ba. Ok. Ba. Og så kommer ba. Ba, ba. Dilli, di, di, di.
Dere må fortsette. Ba, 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 ba. Er dere med? Nesten. Vi tar en stopper her. Det som er morsomt, er at på samme måte, nå har dere gjort akkurat det jeg gjorde, sant? Og så manipulerer jeg dere til å gjøre akkurat det jeg vil. Det er ikke dumt. Og mange mener at kristendommen funker på samme måte. At det er en sånn manipulasjon. Sånn at jeg kan lure hjernen deres til å tro på det som jeg vil. Det er noen som mener det. Mens andre, de synes det er fascinerende. Og veldig interessant. Og de undrer seg over hvordan dette funker. Sånn er det. Men jeg har, som jeg fortalte i går, jeg har valgt å være en kristen. Og for meg så er det å være en kristen at jeg prøver å tro og følge Jesu eksempel hver dag. Det er det det betyr for meg å være en kristen. Men jeg har et problem, og det er at jeg er en ganske dårlig kristen. Eller jeg er en sinnssykt dårlig kristen. Ok. Det er helt... Men jeg skal prøve å fortelle dere litt om hvilken forskjell, eller hvis det i det hele tatt gjør en forskjell, da, at jeg er kristen. For jeg er født og oppvokst adventist. Så jeg har vært adventist hele livet, uten at det nødvendigvis betyr noe som helst. Og ja, jeg er pastor, uten at det egentlig betyr noe. Jeg går i kirka og ber og leser i Bibelen sånn, uten at det egentlig har noen betydning. Jeg vil påstå selv at jeg lever et ganske ordentlig og ryddig kristenliv, uten at det har noe som helst betydning. Jeg lever sunt og trener og sånn, uten at det har noen betydning. Jeg prøver å være snill og god mot de menneskene jeg treffer. Og være positiv. Uten at det egentlig har noe som helst betydning. Jeg sier at jeg er en kristen. Uten at det har nødvendigvis noen betydning. Så hva er det da som har noen betydning? Det. Da jeg skulle lete etter en bibelhistorie som jeg kunne bruke i den talen her. Så tenkte jeg litt, og så tenkte jeg, ja, den barmhjertige samaritan, det er en sånn fin bibelhistorie om hvordan man skal leve som kristen. Tenkte jeg, den er bra. Men tenkte jeg, nei, jeg kan jo ikke bruke den. Fordi jeg, hadde jeg vært i den historien der, jeg er en sånn. Jeg hadde nok garantert, helt garantert, bare gått rett forbi den der skamslåtte mannen som lå der nede. Uten å egentlig bry meg om det. Fordi jeg er liksom der engstelig og snakker ikke med fremmede. Så jeg er jo ikke den, som den barmhjertige samaritanen. Selv om jeg kanskje skulle ønske at jeg var det, men jeg er det ikke. Og så tenkte jeg at ja, men jeg kan bruke historien om Peter, for eksempel. Eller Nikodemus, han som kom til Jesus om natta. Men så tenkte jeg at nei, det går heller ikke. Fordi når jeg var liten, så hendte det jo at jeg ble spurt om, er du en kristen? Er det noen av dere som har blitt fått det spørsmålet en gang? Ja, det er noen. Sant? Og jeg som var et pliktoppfyllende rektorbarn på adventistskole, hva tror dere jeg svarte? Selvfølgelig svarte jeg nei! Alt er konsekvent. Altså, dette holdt jeg på med til jeg var ganske stor. Altså, jeg svarte konsekvent nei når noen spurte meg om jeg var en kristen. Fordi jeg synes, på lik linje med Peter og Nikodemus, så synes jeg det var litt flaut å innrømme at jeg var en stor Jesus-fan. Og så tenkte jeg, nei, Moses, det er en bra historie. Men jeg kan jo ikke bruke noe å snakke om Moses heller, fordi hadde jeg sett den brenne busken, så hadde jeg nok løpt med en gang jeg så den. Da var den historien ødelagt, liksom. Og så kom jeg på en historie som gjorde
inntrykk på meg første gangen jeg leste den i min egen bibel. Og det er historien om blinde Bartimeus. Og det står i Markus. Jeg skal lese den for dere hvis det er noen av dere som ikke har hørt den. Det står. Eller dere kan jo lese i deres egne bibler også. Markus 10. Dere har vel sånn mobibel. Markus 10, kapittel 46. Nei, kapittel 10, vers 46. Sorry. Til 52. Ok. De kom til Jeriko. Det var altså Jesus og disiplene som kom til Jeriko. Og da Jesus dro ut av byen sammen med disiplene og en stor folkemengde, satte en blind mann ved veien og tigget. Han het Bartimeus og var sønn av Timeus. Da han hørte at det var Jesus fra Nazaret som kom, satte han i å rope, «Jesus, du Davids sønn, forbarm deg over meg!» Mange snakket strengt til han og ba ham tie, men han ropte bare enda høyere, «Du Davids sønn, forbarm deg over meg!» Da stanset Jesus og sa, «Be ham komme hit!» De ropte på den blinde og sa til ham, «Vær ved godt mot, reis deg, han kaller på deg!» Mannen kastet kappen av seg, sprang opp og kom til Jesus. «Hva vil du jeg skal gjøre for deg?» spurte Jesus. Den blinde svarte, «Rabbinu, la meg få syne igjen.» Da sa Jesus til ham, «Gå du, din tro har frelst deg.» Straks kunne han se, og han fulgte Jesus på veien. Bartimeus var en tigger. Og det er verre enn å være tigger i dag, altså. Han var liksom, han var sikkert sånn skitten og sjuskete klær. Og han satt der, og han var blind, så han så absolutt ingenting. Han var nederst på rangstigen i samfunnet han levde i, med unntak av dyr omtrent. Så han var liksom på lik linje med en hund. Han var skitten, uren og ufyselig. Han var en mann som satt utenfor byporten, uten at det hadde noe som helst betydning for noen andre. Og en dag så hører han at det kommer liksom, hører han borte i gata, han skjønner at her kommer det liksom en stor folkemengde, eller en større folkemengde. Og Bartimeus, han visste at det var like før påske, og at alle rabbier skulle til Jerusalem sammen med sine disipler. Og da måtte de gjennom Jeriko. Og det var liksom siste stoppested før Jerusalem. Og Bartimeus han syntes det var litt interessant å høre om liksom, å, hvem er det som kommer nå, ikke sant? Fordi han så ingenting, så han spurte av nysgjerrighet da. Og så sa de, nei, nå var det Jesus. Men han hadde sikkert ikke hørt om Jesus, så det var ikke så farlig. Men Bartimeus hadde hørt, han hadde hørt to ting om denne Jesus. Det ene var at han visste at Jesus hadde helbredet noen før. Det visste han. Og så visste han at Jesus var han de kalte for Davids sønn. At det var han som skulle komme. Eller han visste det kanskje ikke, men han trodde det i hvert fall. Og når man tror, så kan det ta oss, tro kan ta oss uendelig mye lenger enn det vi noen ganger tør å håpe på. Så Bartimeus, han begynner å rope. Og folk, de begynner liksom der å hysje på han, liksom, og være liksom streng og bare, nei, nå må du slutte med det. For det er liksom flaut når noen sitter og roper. Men Bartimeus, han tenker at dette er den eneste sjansen jeg har. Så han bryr seg ikke om hva andre folk tenker, og i stedet for så roper han bare enda høyere. Og det er ikke noe sånn her, «Å, hallo, Jesus, du, Davids sønn, ha barmhjertighet med meg», liksom. Vi er ikke der. Vi er ikke engang der at han sitter sånn, «Jesus, du, Davids sønn, ha barmhjertighet med meg». Vi er ikke der engang, for det står at han roper av full hals, altså. Så han sitter der, og han bare, «Jesus!» Sant? «Ha barmhjertighet med meg!»
Sånn er det han sitter. Og full hals! Han roper til han ikke har mer stemme igjen, liksom. Og så skjer det. For så stopper hele den her folkemengden. Så pågangsmotet til Bartimeus får hele det her rabbifølget til å stoppe. Altså, det er liksom som om du skulle gått på Karl Johan i Oslo. Og så skal du liksom, så vet du at Erna Solberg eller Kongedel eller noe sånt, eller en eller annen kjendis, er litt lenger opp i gata. Og så begynner du liksom å rope. Og de stopper jo ikke da. Sant? Det skjer jo ikke. Men det som er at Bartimeus klarte det ingen andre klarer, for de stopper. Hele følget stopper. Og Jesus, han vil gjerne treffe den her mannen som sitter der og roper. Og Bartimeus, han er ikke vanskelig å be. Så han, vet du, han spretter på beina og løper av gårde i et voldsomt tempo. Det går så fort at han, den ene eiendelen han har, som er den kappa han har på seg, den glemmer han. Så ivrig var han. Og han blir så glad. Gleden over å få treffe Jesus, den var så stor. Og Bartimeus, han visste hva han ville. For han ville se. Han ville få syn igjen. Så når Jesus spør, når Jesus kommer der som kan tilfredsstille alle hans behov, så er ikke Bartimeus vanskelig å be. Og så blir han fylt med en sånn takknemlighet etterpå, som gjør at han bare følger Jesus trofast etter det. Den her tiggeren ved veikanten, liksom, det henger jo ikke helt sammen. Kanskje. Men det som jeg elsker med denne historien her, det er at jeg er akkurat som blinde Bartimeus. Fordi jeg har kanskje ikke skitne klær, og jeg eier ikke lite, og jeg er ikke den laveste på rangstigen i samfunnet. Men jeg er blind for det. For jeg lever et liv, og jeg tror at jeg har kontroll på det jeg gjør. At jeg lever et bra nok liv på en eller annen måte. Men jeg er ganske blind, for jeg aner ikke hva det er som foregår egentlig rundt meg. Og jeg har et desperat ønske om å kunne se. Og jeg vet, selv om jeg ikke ser noe, så vet jeg at Jesus er der ute et eller annet sted. Så hvis jeg bare roper, da skjer det. Så jeg roper, jeg. Og jeg har ropt på Gud så ufattelig mange ganger. Og det er ikke sånn der roping med innestemme, men det er sånn ordentlig roping. Jeg skal ikke gjøre det en gang til. Men, ikke sant? Så selv om jeg kanskje, altså sånn, jeg er ikke så mye eldre enn mange av dere, men jeg har ropt på Gud fryktelig mange ganger. Og i møte med denne Jesus, når jeg har fått oppleve å få en personlig, altså jeg har ikke lyst til å si erfaring, for jeg synes det er så cheesy, men når jeg har fått en sånn der personlig, virkelig opplevelse av å stå ansikt til ansikt med Jesus, det er da jeg merker betydningen av det. Og den kjærligheten jeg møter når jeg møter Jesus, den har stor betydning for meg. For da opplever jeg en som kan tilfredsstille mine behov og lege mine sår. Og det er da det har betydning. For den Jesus som jeg sto ansikt til ansikt med, da jeg skjønte at liksom, ja, det her er kristengjerne, det skal jeg gjøre. Det var jo en koreansk, ikke-kristen, sekulær buddhist i England, som dere så vidt hørte litt om i går. Og vi var like gamle, og vi snakket like mye på et språk vi kunne like lite.
Men hun var så supersnill og tålmodig og hadde en mamma i Korea som sendte sånne koreanske cookies. Ekstra mange av dem, fordi jeg likte dem liksom. De burde dere smake en gang, by the way. Men, og vi snakket om alt mulig, som jeg sa i går. Og da hun spurte meg om jeg kunne lære å tro på Gud, da begynte jeg en reise. Og på den reisen, sammen med henne, så lærte jeg masse om Gud, og om Jesus, og om bønn, og om... Jeg lærte masse om hva det vil si å være en kristen av en ikke-kristen koreaner i England. Og jeg lærte mer av henne enn jeg noen gang har lært, både før og siden, av noen andre. Og det var den Jesus jeg møtte, som ga meg stor betydning, som gjør at jeg fortsatt er kristen. Forskjellen det gjør for meg å være kristen, er ikke at livet blir lett, at liksom frykten blir borte, og at alt er happy-clappy, og man får råd til å gjøre hva man vil, og smiler hver eneste dag av det greiene der. Forskjellen det gjør for meg å være kristen, er heller ikke at jeg aldri blir sur og irritert og krangler og kverulerer og grinete og alt det greiene der. Forskjellen det gjør for meg å være kristen, er ikke at jeg lever sunt og trener og liksom prøver å være snill og grei og ta meg bra ut blant folk og være positiv. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er ikke absolutt trygghet. Det er ikke selvsikkerhet og ikke frihet for psykiske eller fysiske lidelser eller noe sånt. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er heller ikke at jeg lever et isolert liv fra resten av verden, at jeg tenker at jeg selv er mye bedre, og at jeg ikke bryr meg om hvordan andre folk har det, eller hva andre folk tenker og mener om forskjellige ting. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er overhodet ikke det at jeg går i kirka, og ikke pastoren heller. Men forskjellen det gjør for meg å være kristen er at jeg vet at jeg er elsket for den jeg er. Ikke fordi jeg fortjener det på noen som helst måte, men at jeg elsker uansett hva for noe galt eller merkelig greier jeg roter meg borti. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er at jeg kan vite at jeg er god nok. Sånn som dette, sånn som jeg er. Uten å prøve å være noe eller noen andre. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er når jeg møter Jesus. Selv om jeg kommer nok aldri helt til å forstå hvem han er eller skjønne meg på han eller noe sånt. Det tror jeg ikke. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er at jeg får synet tilbake. Og jeg ser mye klarere enn jeg noen gang har sett før. Jeg blir på en måte satt fri på en eller annen måte. Fri til å være meg. Sånn som jeg er. Forskjellen det gjør for meg å være kristen er den der ubegrenset store nåden. Altså det å leve i en sånn, hva skal man si, nådeboble liksom, som bare bobler over liksom av glede og kjærlighet og Jesus og hele den pakka der. Hvor Jesus, i en sånn der nådeboble hvor Jesus er virkelig, og hvor jeg, blind og udugelig som jeg er, kan få lov til å være meg selv. Og møte Jesus. Forskjellen det gjør for meg å være en kristen, er ikke noe noen av dere noensinne kommer til å se. Men det er en
Det er en sånn derre trygghet. Og en visshet om en sånn kjærlighet og aksept. Og nåde som jeg har inni meg. Og den får jeg når jeg møter den følelsen, på en måte, den får jeg når jeg møter Jesus. Det er forskjellen det gjør for meg å være en kristen. Og det kommer dere aldri til å se. Men det er det. Og jeg tror at det her, det gjør på en måte noe med meg, da. Det gjør noe med hjertet mitt, på en eller annen måte. Det forandrer meg på en måte inni. Men ikke nødvendigvis utenpå. Og nå helt til slutt, så vil jeg dere se, det står noen sånne her hjerter her. Og så har jeg noen sånne her sommerfugler som ligger her og der. Så dere kan få lov til å ta en sånn sommerfugl. Alle sommerfuglene er forskjellige. Det er litt sånn der banal greie, egentlig. Sommerfugler er forskjellige, vi er forskjellige, folkens. Husk det. Men ta en sånn sommerfugl. Ok? Og så vil jeg dere skal gå og sette dem på de hjertene. De har en sånn magnet på bak seg, så de kan settes på de hjertene. Ok? Og så imens dere gjør det, så skal jeg spille en sang for dere. Som handler litt om det som jeg har snakket om. Hva det vil si for meg å være kristen. Kjære Jesus. Jeg vil bare takke deg for at din nåde er så stor at vi som er tvilende, udugelige kristne, får plass inni der allikevel. Takk. Takk for at du elsker hver og en av oss for den vi er. Ikke for noe annet. Takk for at du gir oss nåde, du gir oss den kjærligheten vi trenger, og det pågangsmotet som vi trenger. Takk for at du ikke tar deg nær av oss når vi roper. Og takk for at du svarer, kanskje ikke alltid som vi vil, men på en eller annen måte så svarer du allikevel. Takk for at du er min Gud. Og jeg ber om at du må velsigne alle oss som er her. At vi kan få lov til å oppleve en liten del av din nåde hver eneste dag. I Jesu navn. Amen.